Hi there. You are now watching Heine Burnchen. Hallo dere, velkommen tilbake til en ny video. I dag så har jeg oppkjøring. Jeg vet ikke hva jeg skal føle om det. Jeg er vel litt sånn menneske som er sånn, ja, herregud, ikke gidder å stresse, det går som det går. Men jeg er så avhengig av å få den lappen så fort som mulig. Jeg må snakke litt bra, fordi klokka er 6.43. Der er han. Og jeg har en oppvarmingstime på kjøreskolen 7.25. Så kjører vi liksom en runde, og så kjører vi opp til Statens Vegvesen. Og så har jeg oppkjøring 8.10. Vet liksom, altså det som er at jeg er jo egentlig bare spent. Jeg er et sånt menneske som bare er sånn, ja, det blir spennende, liksom. Men jeg er jo jævlig nervøs, for jeg har slutt på lappen, liksom. Og takk for at jeg kan få lappen i dag. Det er ganske vilt. Jeg har liksom egentlig planlagt hele uka allerede. Liksom har stått, jeg skal hente deg på jobb i kveld, og vi kan kjøre en tur, og jeg henter Stella i Oslo på torsdag, og kjører tilbake på fredag 03. Så skal på hytta hele tiden, og så jeg har liksom lagt planer som jeg har lappen. Det har jeg jo ikke ennå. Så det er vel egentlig bare å få den. Det er ikke noe mer enn det. På måte. Men jeg vil egentlig bare si hello, how are you? Så tenkte jeg bare ta dere med til denne dagen her. Vet liksom ikke hvor mye jeg må filme, men jeg kommer til å legge inn noen Snapchat-klipp og sånne ting også, fordi jeg kommer nok til å vlogge mye på Snapchat, eller i hvert fall litt mer på Snapchat. Jeg litt lager at jeg skulle lov å filme på mobilen og sånne ting enn å dra på vloggkameraen deres. Så gjerne forresten følg meg der. Hei, Martin. How are you? I'm really walking over there, so yeah, you do what you wanna do. I hvert fall så ble jeg kjørt til oppvarmingstimen av mamma og pappa. Og så ble jeg også hentet av mamma og pappa på Statens Vegvesen. Da kjører de jo både min bil og pappas bil. Og hvis jeg da ikke består, så må jeg liksom øvelseskjøre den bilen hjemme. Eller jeg kommer ikke til å, da kommer jeg til å sitte ved siden av og kjørte, på en måte. Men det er shit, ass. Og mamma og pappa reiser på hytta i dag også, så det hadde vært jævlig overleid med lappen. Får den ikke nå, så får den ikke før i september, tror jeg. Fordi at jeg har sjekket timene, og det er liksom ikke noe ledig før sånn midten av september. Og det er skikkelig uaktuelt, liksom. Jeg har så lyst på lappen. Hvertfall til liksom skolen og sånn. Altså, nå bor jeg rett ved skolen da, men jeg kommer til å kjøre uansett. Før vi gjør. Ja, nei, jeg vil egentlig bare si ifra, så får dere bare følge med på denne dagen. Herregud. Nei, jeg føler jeg burde være mer stresset enn det jeg er. Jeg er ikke så flink til å kjøre bil, men det er ikke derfor jeg ikke er stresset, for jeg skjønner ikke om det er helt fint, for jeg tror helt ærlig kanskje ikke det, men ja. Jo, jeg tror det går bra. Let's have good hopes. Jeg hadde siste kjøretime i går, og den gikk sånn helt passe. Nå har det i hvert fall ikke noe trafikk, fordi det er tidlig på morgenen i fellesferien, og ja, bare se hva som skjer. Tenk om jeg får lappet i dag, fy faen, da. Snakes. Der kjører altså pappa. Og nå er det meg. Fy faen. Det som er at jeg skjønner jo ikke at jeg skal ha oppkjøring. Det er litt det. Jeg er jo det mennesket som er sånn, hæ? Nei, det er ikke noe stress, liksom. Men fakta er jo at om en time så er jeg ute og kjører. Å, herregud. Med sensor. Jeg orker ikke, liksom. Og jeg er litt stresset på det sikkerhetsspørsmålet jeg er, for jeg føler jeg har forberedt meg skikkelig til det, så det er så kjipt hvis jeg ikke klarer det. Så er det egentlig mange av de sikkerhetsspørsmålene jeg ikke kan noen ting om, så period. Og så sa han kjørelæreren min i går sånn, ja, så kan du jo ha, du kan jo få andre spørsmål enn de vi har gitt deg også, for at de endrer på det hele tiden. Så var jeg sånn, kødder du. Ja, det er fint. Takk for det. Ja, nå skal jeg inn på trafikkskolen her, så da snakkes vi egentlig etterpå. Hva er det? Bye, bitch. Nå skal jeg bare ta bildet av meg. Hvis jeg krasjer nå, da tisser jeg på meg. Mamma og pappa sitter ved siden av meg her. Herregud. Hva faen? Da har man lappen. Skal vi se. Utkjøring der, ja. Men da kjører jeg ut der, ja. Altså, hva er det som skjer nå? Nå har jeg lappen. Kameraet mitt. Faen. Jeg snakker med dere etterpå. Ok, nå har jeg stoppet bilen. Jeg skal inn og... Oi,
Hjelp! Nei, ha det. Nå skal jeg inn på kafé med mamma og pappa og fortelle deg om hva som har skjedd. Å fy faen, jeg har lappen! Sjukt, det vil jeg si. Åh, vet du hva, jeg skal fortelle deg om alt sammen etterpå. Nå skal jeg bare gå inn med mamma og pappa, jeg føler meg så jævlig voksen. Jeg skal gå inn med mamma og pappa og spise litt, eller ta noe kaffe eller noe. Nå forteller de om det, og så reiser de på hytta, og så forteller jeg dere mer om ting etterpå. Ok, ciao! Hey you guys! Nå har jeg vært på kafé med mamma og pappa, levd livet. Egentlig bare fortalt de om hva som har skjedd. Det gikk egentlig veldig dritbra, liksom. Nå tar jeg opp dem, for det var ikke noe fin enkel. Jeg tok ikke med den der tripoden til å ha under kamera, fordi tenkte helt ærlig at jeg ikke bestod, men det gjorde man jo. Ok, det som skjedde, grunnen til at jeg forteller dere det her, er liksom fordi at jeg har lyst til å hjelpe dere som skal ha oppkjøring snart, eller bare er nysgjerrig på hva som egentlig skjer på en oppkjøring, fordi fy faen, jeg var også det. Så tenkte jeg at det er sikkert noen andre der ute som også er det. Jeg hadde oppvarmingstime, det anbefaler jeg alle å ha. Det var helt fantastisk. Det bare ble mye, mye mindre stress, og du på en måte hadde stilt inn setet og stilt inn speil, og alt var liksom klart til oppkjøringen, liksom, når du kjørte opp der. På oppvarmingstimen. Og på oppvarmingstimen så kjører du bare en liten runde, og så kjører du til trafikkskolen. Nei, trafikkstasjonen. Åh, jeg er helt øre i huet, beklager. Og jeg var faktisk sykt heldig som hadde, altså sånn, sikkert sånn halvparten, nei. I hvert fall litt av oppkjøringen min var samme sted som jeg hadde tatt oppvarmingstimen. Så det var veldig deilig, jeg sa det til sensoren min da. Jeg hadde samme sensor som Vegard Harm. Så til dere som har sett den videoen på YouTube, jeg har også sett den, hvor Vegard tar oppkjøring i Life of Harm, så er det han. Samme som jeg fikk nå. Jeg tenkte på det når jeg så den videoen, fordi jeg så den liksom senest her om dagen, så tenkte jeg liksom at det er en fin forberedelse til oppkjøring, liksom, for at der får du være med inn i bilen og liksom, ja, for å se litt hvordan det funker da. Så var jeg sånn, tenk hvis jeg får han, så sykt det hadde vært, og så kommer han, og jeg var sånn, Fordi da sitter du og kjørelæreren din og venter på sensorene ute, i hvert fall nå på grunn av korona, så venter man ute ved bilen. Det var også kaldt, men ja. Så dere venter ute på sensorene, eller sensoren, men det var en annen side av meg som også skulle ta oppkjøring. Så da visste jeg at det kom til å komme ut to sensorer, og det freaket meg ut, for jeg var sånn, ok, når det da kom ut de to sensorene, var det en 70 år gammel mann, som jeg var sånn, fy faen hvis jeg får det mennesket. Fordi det er litt fordomsfullt av meg, men jeg hadde ikke lyst på en sånn eldre mann, fordi jeg vet ikke, jeg bare føler det mye skummelere, og har sikkert jobbet i Statens Vegvesen som sensor i 60 år, liksom. Og det synes jeg er skummelt, og da kan jeg ha ikke så mye å snakke med dem om. Men ved siden av denne gamle mannen, eller eldre mannen, beklager, eldre mannen, så... Silje? Oh, my sister! Hallo? Hallo? Hei! Herregud, fikk du lappen? Ja! Åh, så gøy når jeg våkna på morgendag og hørte at det regnet, så tenkte jeg bare nei! Ja. Det var bare my sister, men nå vet jeg ikke helt hvor jeg var. Jeg fikk sikkert spørsmål om ABS-bremser og varsellampen for dem. Det klarte jeg heldigvis å svare på, og så fikk jeg også spørsmål om hva jeg skal gjøre hvis den begynner å blinke mens jeg kjører. Og så svarte jeg på det, og så var det en veldig fin start på oppkjøringen. Og så begynte vi egentlig bare å kjøre, og så pratet vi egentlig bare om YouTube og sosiale medier og alt sånn. Og så gikk alt egentlig bare helt fint. Og så rygget jeg inn to steder, eller jeg kjørte, jeg kunne parkere sånn som jeg ville om jeg ville kjøre inn eller rygge på en av stedene, og så den andre plassen så måtte jeg rygge inn, og så måtte jeg selvfølgelig rygge inn og komme tilbake til Statens Vegvesen, så det var liksom tre parkeringer. Ble ikke bedt om å snu, ble ikke bedt om å rygge i kryss, eller noe som helst av de tingene der, og kjørte egentlig bare en sånn rute som, ja, jeg er veldig kjent med, så det gikk egentlig helt fint. Sykt digg å ha lappen, altså fy faen! Hør jævla nei, så jeg har ikke sett på det her, ja. Det er meg, ja, jeg har lappet utrolig overlegt, ja. Ja, nei, men nå skal jeg kjøre, nå orker jeg ikke å prate mer. Forslaget, men jeg får helt sånn her kick til å kjøre. Men nå skal jeg kjøre til bestemor og bestefar, og så skal jeg kjøre til farmor, og så skal jeg kjøre til søsteren min, og kjøre litt rundt, og ja, møte noen venner etter hvert, og kjøre noen venner etter rundt, og bare have a good day, you know? Peace out, guys! Kanskje jeg tar dere med resten av dagen. Ja, jeg gjør det. Ha det! Da har jeg kjørt meg en ganske så god tur, og skal egentlig bare opp i leiligheten i sånn en halvtime og bare chille litt. Få meg noe fôr og bare ta det helt lugnt. Da kan jeg lade bilene mens, for den skal vel bli ganske hyppig brukt fremover. Klokka er i hvert fall litt over 11 nå. Og da har man altså fått i seg noe, håper å si lapskaus, lasagne. Det var jo utrolig ordentlig. Så må jeg si, her i den garasjen her er det altså så jævlig trangt. Det er litt sånn at du må holde pusten mens du kjører. Typ ja. Men det går jo greit, det gjør jo det. En gang så kommer jeg til å krasje denne bilen her, vet du. Jo, snakk om tid. Få til garasjen da. Takk. Altså det er så jævlig trangt her.
fint, fint, flott. Ja, nei, men nå drar jeg og henter Norings 02, måtte jeg på å si. Nå drar jeg og henter Norings, holder det kameraet der, det gjør det. Åh, herregud. Look at me being a car vlogger. Hey, how are you? Det var altså verdens største trailer. Faen, det rattet her irriterer meg noe grenseløst. Oi, her var det 60, ja. Ja da. Hei, bitches. Klokka er 3:30. Det føles egentlig som om klokka er sånn 8-9 på kvelden. But it's only 3:30. Nå så har jeg kjørt med en venninne, og kjørt henne litt sånn fram og tilbake steder og diveren, og så har vi spist litt sushi. Og så kjørte jeg henne tilbake igjen på jobb nå, og dro og hentet Emma. Der er Emma. Nei, Emma er inne på Kiwi, fordi she wanted something to drink, and not Pepsi Max, so yeah. Så det er det som skjer, ass. Bare ute og tøffer, ass. Nei, så det er veldig, veldig gøy. Ah, I'm living my best life. Jeg tror faktisk at jeg kommer til å bare avslutte vloggen her nå. Hi, love. Hey, love. Guys! Jeg sier bare at jeg skal avslutte vloggen, jeg. Ja. Ja. Så takk for at du så på. Jeg strøk ikke, det var deilig da. I have my license right now. Så snakkes vi en helt annen gang. Okay, bye guys. Mwah.